Den ligger oppe på benken i kjelleren, så ligger det masse småting. Oh, god. Det kommer Dixie. Hej Dixie. Hej Dixie. Hej Dixie. Hej Dixie. Så här är det rakettfod. Oj. Vad det var? Det var jävligt mycket. Exploderat. Ja. Ja. Jag grev fart från andra. Du kjente jo kryftlukten. Har du det? Onsdag, ja, det var litt forskjellig, ja. Hvor faen ikke gjør du det? Du er livsfarlig. Kenneth. Hæ? Du ikke rive deg fra hverandre fyrverkeriet, sånn. Jeg må si, jeg aldri ikke var det. Jeg trodde ikke det var det du hadde. Jeg trodde det var noe crappy småting. Ja, jeg så noe. Ikke at vi...